viktig var det å vinne 3-0 mot Porsche i dag? Det var nydelig. Det var på mange måter en være eller ikke være kamp for Porsche, vil jeg si. Og for oss så hadde det blitt mye tightere den her hvis vi hadde tapt den. Nå er det god avstand til de lagene som ligger under streken. Og en veldig løft for lagene. Mange unge spillere på banen i dag som spiller en solid bortekamp, holder 0 og skårer 3. Og summa summarum så blir det så mye positivt at det er kun nydelig som beskriver den følelsen jeg sitter igjen med.